Så er det tirsdag igjen, og det betyr at det på tide med en ny utgave av ETVs kulturelle alibi. I dag har vi to ting vi skal presentere. Det ene en veldig spennende utstilling som åpner på Stavanger Kunstforening på Madlerøyen sist søndag. Det en utstilling av to kunstnere, og der følger også en konsert med. Og når den ferige, så skal vi til vår gamle prestegård, og på med reprisen på Kjetil Bjørnestad sin utstilling der. Men først Stavanger Kunstforening på Madlerøyen. Jeg vil gjerne ønske velkommen til denne åpningen av to regionale kunstnere. Og det veldig gledelig å se så mange mennesker her. Og det veldig gledelig å se lokale kunstnere som vi ofte har sett litt av her og der opp igjennom vise seg i full format. Det veldig spennende hva du gjør, og det veldig forskjellig. Jeg kjenner mennesker sine bilder med mennesket som fokus, og Jan Husetsen med sine skulpturer i en helt spesiell stil fra dette minimalistiske linjen. Det en stor glede, og jeg sier mange, mange takk for det. Thank you.
Disse to spennende utstillingene blir hengende og stående, får man vel også si, på kunstforeningen på Madleveien, Stavanger kunstforening, fram til 24. oktober. På søndag er det siste sjanse å få med seg Egil Bjørnestads spennende utstilling på Hår gamle prestegård. Så hvis du ikke allerede har fått den med deg, så legg i hvert fall helgeturen til Hå. Ta gjerne søndagen. Flott natur og bra kunst. Er jo kun snakk om form og innhold. Det tekniske, det handverksmessige, må fungere, det må beherskes. Og det gjør Egil Bjørnestad til fulle. Men teknikken er jo en ting. Kunsten må også ha et innhold. Han må ha noe på hjertet, han vil formidle. Og Egil Bjørnestad har sitt stoff, sin billedverden, som er hans egen, og som han har utviklet gjennom lang tid. På en måte er det vel to tradisjoner, to stoffområder vi kan snakke om. Det er de erotiske tegningene vi har sett før, og det er disse notebildene, musikkbildene. På denne utstillingen føler jeg at de to tradisjonene har smeltet sammen til en billedverden.
Egil Bjørnestad, gratulerer med en særdeles vellykket utstilling. Takk skal du ha. Det har vært et hardt løp mot slutten, men nå føler jeg selv at det på plass. Og nå det liksom opp til publikum å vurdere det jeg har gjort nytt, og står inne for at dette her er noe som jeg da har klart å få til i løpet av en treårsperiode, og her henger de. Blotte lyst og litt ettertanke, og responsen har vært helt overveldende, synes jeg. Folk koser seg. Bildene ser ut som de delte opp i to temaer. Glad musikalsk erotikk og ren musikk. Hva ønsker du å formidle med disse bildene? Altså, jeg har i en periode før lagt veldig mye mer figurative bilder. Så gikk jeg over og fant interessante ting i notebildet som rent abstrakt kunstuttrykk. Jeg hadde en periode for tre år siden, der jeg jobbet nede i Paris på Pompidou-senteret og noe som heter IRCAM, som et institutt knyttet til Pompidou-senteret, der de har verdens største samling med samtidspartiturer, blant annet av Karl-Heinz Stockhausen. Og når jeg fikk se de partiturene originalt, 2x1 meter med hans noter og hans mer, for meg, helt abstrakte billeduttrykk, så var det en grunn av det som ble et slags utgangspunkt for å utforske dette her videre. Samtidig så jeg var på Museet Arab Modern og ble invitert der til å jobbe med gamle skriftsamlinger og så se på pergamentruller og alt det der. Sånn at det ble en slags sammensmeltning av noter og gamle skrifttegn. Som er da for meg mye mer uttrykk for ikke lyd, men bilder. Etter et par år så fant jeg ut at nå var dette løpet godt, jeg kunne ikke få mer ut av det, så da trakk jeg inn menneskene igjen. For å prøve å si noe da mellom menneskelige relasjoner, og fant ut at å bruke musikere og dirigenten og symfoniorkester eller orkestere som metafor for å si noe om mellommenneskelige ting, så var det naturlig for meg å bruke musikerne til å fortelle om både ensomhet og melankoli og livsglede og alt dette her livsbejaende, men prøve å få fram forskjellige sfærer av menneskelivet, på godt og vondt. Så bak mye av denne humoren og nakenheten, så ligger det også ganske mye av, i hvert fall for meg, å prøve å uttrykke forhold mennesker imellom. Det har blitt en veldig helhetlig utstilling. Og når vi ser bildene som er hengt opp i den første salen i fjøset, så kan vi nesten få inntrykk av at bildene er lagt spesielt på denne utstillingen. Er de det? Ikke egentlig sånn, men jeg har jo hatt for øye, og jeg har planlagt den i 3 år. Og da er det klart, når du har så vidt lang tid på å så kjøre et så stort prosjekt som dette, og planlegge det som jeg har gjort, så kan du si at jeg opplevde at dette skulle være endestasjon for dette prosjektet og denne utstillingen. Så han er ikke direkte skreddersydd, men veldig planlagt i forhold til både rommene her på H, og samtidig følte jeg at det var veldig skjønt med kontrasten til naturen her ute, som er så vid og dramatisk og stille som man kan være, og mine billeduttrykk som er et liksom motstykke og en kraftig kontrast på en måte til det som er utenfor i naturen her. Sånn at det var liksom også spennende og interessant å prøve å få sammensmelte begge disse her to, naturen på den ene siden og bildene mine. Så vil jeg bare ønske deg lykke til med utstillingen, og håpe at den blir riktig godt besøkt. Takk skal du ha. Det har vært en glede å lage den. Hvis du ikke alltid har fått med deg denne utstillingen, så har du det travelt, for den blir bare hengende til og med søndag. Og det hjelper lite å si, hvis folk spør, har du vært på H og sett utstillingen til Egil Bjørnestad, så hjelper det veldig lite å si, ja, jeg har sett den på TV. For det at en kunstutstilling kan aldri oppleves på TV. Og det kan heller ikke naturen der ute på H gamle prestegård. Det var egentlig alt vi hadde for denne gangen, men vi skal ta og gjøre oppmerksom på et par ting som skjer litt senere i uka. I morgen, onsdag 6., kan du gå på foredrag på Stavanger Kunstforening på Madlaveien,
dette er Martin Wirth, som har et foredrag som heter Perspectives on Present Exhibitions. Og på torsdag 7. Da åpner Rogaland Kunstnersenter på Nytorget en utstilling i Galleri NK som heter Stopptrykk. Og det er Audgunn Naustdal Holsen som har lagt den utstillingen. Så sier jeg takk for meg og ønsker velkommen tilbake neste tirsdag til samme tid. Ha det bra! Velg oss. Rikholdig vareutvalg. Gode tilbud på kvalitetsvarer. Trivelig personale. Som medlem får du din andel av butikkens overskudd. Velkommen til en trivelig handel.